2020 nå i ferd med å finne sin slutt. Det har vært en fantastisk dag. Vi har hatt parkour, vi har hatt street dance, vi har hatt street basket, vi har hatt boxing, vi har hatt gaming. Og det har vært fantastisk stemning, mye positiv ungdom. Jeg har aldri vært og snus og sett på litt på hva som foregår. Og dette viser at det vi holder på med, denne arenaen vi bygger i forhold til nye mestringsarenaer, er noen ungdommen ønsker, og de kommer hit, og vi har det bare utrolig hyggelig og fint sammen. Det som er nytt i år, og som vi gleder oss veldig, veldig til, det vi arrangerer et VTIA Ung Norgesmesterskap. Urban Ung Arendal, vi skal finne den kommende Kygo eller Måka. Vi skal finne de stjernene i landet. Og kjempemoro. Finaleheatet er gutter fra Haugesund, fra Asker, det fra Skien. Det betyr at vi favner nasjonalt allerede første gang vi arrangerer. Dette gleder vi oss kjempemasse til. DJ er en fantastisk del, naturlig del av gateidretten, som vi i Urban Ung holder på å bygge opp under. Det som er annerledes i år enn i fjor er jo det at vi har nå begynt å ha aktiviteter gjennom hele året. For vi oppdaget i fjor med den suksessen vi hadde, at dette ønsket ungdommen. Og da tenkte vi, ok, vi kan ikke bare ha et event en gang i året, da må vi ha aktiviteter også gjennom året. Og det har vi hatt i år, og videre planer vi også flere gamezoner, aktivitetszoner, hvor ungdom selv skal være med og lede og være instruktører. Så dette er veldig fokus nå, er jo egentlig hvordan vi kan tilby mer aktiviteter til flere ungdom på flere steder. Det som er kjempemoro er at når vi er ute med dette Urban Ung, så får vi en trolig aksept i forhold til samarbeidspartner. For alle ser dette at det 50% av ungdommene i Norge har ikke noe fritidsaktivitet. Det er en kjempeutfordring. Og når vi har vært da, og ikke minst Gjensidig Stiftelse, som er hovedsponsor Deluxe her, og vi har kjempegode lokale samarbeidspartner i forhold til Monkey Boy, vi har Arna Lomveien Sparekasse, vi har Bunnpris, vi har Power National som har vært inne med masse fine fremkast. Når vi skal dit i Ung Norgesmesterskap nå, så får vi 25 pizza fra pizzabakken. Så her er det virkelig mange både nasjonale og lokale samarbeidspartner som er med og støtter opp under Urban Ung. Du som vant, du kan velge mellom et headset eller en musematte. Fremtiden, hva vi ønsker i fremtiden, er veldig tydelig. Det er jo det at vi ønsker å få flere aktiviteter, engasjere mer ungdom, og ikke minst med dette målet vi har med fengsel som er nedlagt i Arendal, står tomt, at vi ønsker at dette skal bli da et aktivitetshus, hvor ungdommen selv kan være med og lede, og hvor en har varierte aktiviteter som supplerer det eksisterende aktivitetsbygget i Arendal, som en finner i dag i forhold til idretten og kulturen. Vi skal treffe og finne de som ikke finner sin plass.